problemstilling til som gjelder videregående skole. Det den daglige kvaliteten. Og det har noe med topputøver sin situasjon å gjøre. Det har noe med at de må sy sammen aktivitetstilbudet, altså klubb, skole, kretslag, alle disse tingene som dukker opp som muligheter til å være med på. At det må være noen dedikerte personer som tar seg av helheten til disse utøverne. At de ikke møter motstridende krav på de forskjellige arenaene i løpet av en dag, i løpet av en uke, i løpet av en måned, i løpet av et år. Vi må sørge for at vi koordinerer disse bevegelsene på en god måte for utøverne. Og det først og fremst et treneransvar. Men hvem er treneren i denne sammenheng? Når du har både lærere, du har foreldre, du har mange andre interessenter i kabalen. Når det gjelder studier, så situasjonen en litt annen. Da har vi jo kommet opp i alder. Vi har endret institusjoner, og det blir en helt annen type utfordringer. Det veldig viktig å få fram, og det tror jeg vi må markedsføre enda tydeligere, det å komme inn på studiene, da står man likt. Da ligger ikke noen forfordeling av idrettsutøvere opp mot det å komme inn på studiene. Så vi må ha gode karakterer, og det viser seg jo at de ofte har gode karakterer, de som får hjelp til å tilrettelegge kombinasjonen på videregående skole. De går ut med gode karakterer, og de kommer seg videre i utdanningssystemet. Så det første trinn, det å komme inn. Og så er det å komme gjennom. Det er jo der det er viktig at idretten, utøverne, trenere og institusjonene samarbeider godt. Det er jo der det blir vanskelig. Det er jo dette som skal ha en daglig kvalitet, som skal få utøverne gjennom med gode studieresultater. Jeg har vært så heldig å ha vært noe i Amerika. Jeg har vært rotrener. Jeg har vært trener for utøvere som har vært på college. Og jeg husker at gamle Steve Gladstone, som var trener på UCLA, for The Bears, han så meg rett inn i øynene, så sa han, "Rowers graduate." Og det var ikke bare en faktafremstilling, det var et klart imperativ. Prøv deg å sitte i den båten uten å ha studieprogresjon. Det var ikke lenge. Og der var det helt klart, man skulle både utvikle seg som utøver og fullføre studiene. Vi har en utfordring som ligger litt på siden av det som vi kan snakke om her. Det er forholdet til de som finansierer studiet til de aller fleste, det er Lånekassen. Det å bruke et årsverk på idrett kan fort gå utover studieprogresjonen. Men det bryr ikke Lånekassen seg om. Så det er slik at mange, innbefatter meg, kom ut med en lavere stipendandel på studiefinansieringen enn de kunne hatt hvis jeg hadde konsentrert meg utelukkende om å ha studieprogresjon. Og da, det kalles ikke å bli belønnet, altså. Og vi vet jo, som Torvald også var inne på, at de aller fleste tjener nada, nothing, på toppidrettskarrieren sin. Det er noen som tjener mye, og så er det noen som har det som yrke, som har en annen type situasjon. Men de aller fleste som driver toppidrett, de driver dette mer eller mindre privatfinansiert, eller så går de null gjennom karrieren, for de blir understøttet av forbund, med relativt, hva skal vi si, enkle nivåer på stipendene. Så det er en utfordring, og det er en sånn sak som ligger mellom flere departementer, som gjør det vanskelig å få det til å bli en sak med politisk nok trykk bak. Så det må vi ikke glemme når vi setter krav til utøvere, at det er en økonomisk virkelighet også. Vi ser også at tilretteleggingen er knyttet til vilje hos institusjonen, og vilje og evne hos enkeltindivider som har fått jobben til å få den tilretteleggingen til å fungere. Det gjør at det er et skjørt system, og det blir viktig at også de som har disse rollene, at de føler seg som en del av denne toppidretten, at de kjenner at de får sin del av æren for at utøvere
klare å kombinere det. Man skal ikke ta det for gitt. Det er en stor innsats som ligger bak. Og så har vi en god del avtaler mellom Olympiatoppen og institusjonene. Og vi merker at der det er avtaler, den avtalen gjerne kom til ut fra en vilje, og det betyr at ting er mulig å få til. Og der vi ikke avtaler, der er det mer krevende. Men så er det en overordnet føring fra statens side som sier at alle studenter skal få tilrettelagt studiene sine. Og det er jo noe som de som ikke vil ha avtale gjerne henviser til. Vi har også opplevd nå i det siste at det er noen andre lover som kan støte mot disse avtalene, som er de likestillingslovene, som gjør at en del av disse avtalene har litt sånn svak jus i bunn. Og derfor blir det enda viktigere med relasjonene for å få dette til å gå ut. Det er viktig at ikke utøver blir forfordelt opp mot andre grupper som også trenger tilrettelegging. Og hvordan kommer man rundt det? Det må man finne ut i hvert enkelt tilfelle. Men ja, som sagt, det er ganske mange institusjoner vi har avtale med. Og de vil jeg bare si takk til. Det er vi veldig glad for. Dere som er på den listen som er til stede, takk for det. Også takk til de som ikke er der. Og vi er helt klart avhengige av å ha denne typen relasjoner som kommer til uttrykk i sånne avtaler. Vi opplevde en institusjon som hadde møtt en sånn motstand i forhold til likestillingsloven. De valgte å avslutte samarbeidet med Olympiatoppen for å ha tilrettelegging for topputøvere. Sånn kan det gå. Vi har også en del erfaringer knyttet til toppidrettsstudier. Her var ministeren mye tydeligere, hun hadde mye mer statistikk. Men det er i hvert fall en overordnet statistikk som er kjent fra 2012. Det er at 70% av stipendutøver, altså da er man dyktig når man får stipend. Det er bare toppen av isberget i norsk toppidrett. Som enten er ferdig med ønsket utdanning eller kombinerer toppidrett og studier i et visst omfang. Av stipendutøverne er det naturlig nok få som studerer heltid. Det blir lange arbeidsdager, og vi kan også si at studier kan til en viss grad være en del av restitusjonen, men en full studieprogresjon blir mer enn restitusjon. Vi ser også stor forskjell på hvordan idretten er organisert. Det er en del idretter som er ganske stedbundet. Man bor i en by og trener i samme by. Man reiser og spiller kamper, så reiser man tilbake til samme tid. Det er klart at da er det lettere å kjøre parallelle karrierer når ting er så forutsigbare på hvor man oppholder seg. Men så er det en del andre idretter hvor utøverne er rene nomader, og tennis, golf, den type ting. Og så har du mange vinteridretter som er fryktelig mye ute å reise. Da blir det jo mye nettbasert, noen korte, intensive perioder hvor de har fysisk kontakt med institusjonen de studerer på. Men resten er jo da basert på digitale tilpasninger. Og det krever noe mer initiativ fra utøver selvfølgelig, men også en mer krevende oppfølging fra institusjonens side. Så her er det store forskjeller. Og vi må i hvert fall sørge for at de som har mulighet til å gjøre dette, ved at de studerer der de bor store deler av året, at de gjør dette på en god måte. Og det er jo ikke alle som trenger å studere. Noen har bedre av å ha en jobb, eller gjøre andre ting ved siden av. Men det som i hvert fall er en forutsetning for å få det til, er at man har en plan. Det gjelder idretten, og det gjelder også i karrieren som skal være ved siden av idretten. Men en plan, den innebærer jo også muligheten for ganske tydelig periodisering. Så det som er viktig er at nede i denne pyramiden, altså på videregående skole, sørger for at folk er i gang og i hvert fall tar videregående skole, sånn at de har studiekompetanse når de er blitt eldre. Sånn at de har en sjanse til å komme videre, at de ikke får livet helt på bar bakken når de er ferdige med karrieren. Og så vil det være perioder hvor det er greier å kombinere enn i andre perioder. Men det er klart at hvis du er en topputøver i en idrett som foregår over hele verden, med stor oppmerksomhet for press og sånn, så er det mer enn et årsverk. Det er en svær jobb, det er 24-7, og da er det vanskelig å se for seg at man skal bli lege parallelt med det. Det må vi bare innse at det går ikke. Så periodisering kan også brukes på dette.
Vi har også, etter man er ferdig å studere, og etter, kanskje til og med etter man er ferdig med idrettskarrieren, så er det viktig å komme seg videre. Vi har gleden av å ha et samarbeid med Adecco, som er veldig god på dette. Der har vi mulighet for karriereveiledning. Det begynner å bli ganske mange utøvere som har den type samtaler. Hvordan kommer vi videre i livet? Vi jobber med landslagene i forhold til dette. 12 landslag, det betyr at det er plass til flere. Så det er bare å melde seg på, det er som ikke har vært igjennom det. Og så er det da helt konkret, altså fra sånne overordnede måter å tenke dette her på i et livsløp, så er det veldig konkrete ting man kan snakke om. Det er blant annet å gjøre idrettskompetansen om til realkompetanse på en CV. Formulere det, sånn at det ikke blir bare resultatlisten man har som CV, men at det forteller noe om den realkompetansen man har bygd opp gjennom å drive med et systematisk treningsarbeid i et stort apparat, masse mennesker å forholde seg til, masse mennesker å få til å fungere godt for seg. Det er en kompetanse i seg selv, og det må vi få fram. De fleste topputøverne, enten de driver individuell idrett eller lagspill, er gode teamfolk. De vet at de er avhengig av andre, de vet at de må samarbeide med andre, de vet at de må ha en sosialitet, altså de må kunne håndtere mange typer relasjoner. De må være ok folk for folk til. Blir det for sært, så stopper det opp. Folk blir motstandere i stedet for medspillere. Så det er en del av kompetansen. Og så er det også en mulighet både for trainee-programmer. Vi har flere utøvere som er rundt omkring i bedrifter. Og så har vi da muligheter for å kombinere det med deltidsjobb. Ute i verden så er man også opptatt av dette. EU har gjort et stort og grundig arbeid for å finne guidelines til hvordan dette bør foregå. Så dette ligger på ganske høyt politisk nivå ute i verden. Vi vet jo også at det er en del stater i Europa, helt ok land, helt vanlig land, Tyskland, Østerrike, Slovenia og sånn, som ansetter utøverne sine, Italia er fint på dette, de ansetter utøverne sine i staten, og så driver utøverne med idrett i stedet for å gå i kystvaktuniform eller tolluniform eller hva det måtte være. Og når de kommer ut på andre sider, så har de da finansiert karrieren sin. De har poeng i pensjonskassen, og de har hatt sykeforsikring og alle disse tingene hele tiden. Det har vært en modell som ikke har vært et alternativ i Norge. Men EU tenker rundt dette. De slår da fast at topputøverne bør anerkjennes som en spesiell gruppe av det offentlige. Der støtter vi mot likestillingsloven. De ser at det er en fordel å etablere interdepartementale organ som kan ta disse sakene som en helhet, at de ikke blir fragmentert i flere forskjellige politiske organer. Og så er de også opptatt av at trenerne må ta et tydeligere ansvar her, gjennom at det å sørge for at utøverne har noe annet å gjøre, det er en del av treneroppgavene. Så kan man diskutere hvor formålskjell i det, og så kan man diskutere hva man definerer trener. Kanskje det er dette mer en sportsjefjobb i Norge, sånn som vi har sett, enn akkurat en trenerjobb. Men at det bør være en del av tenkningen i laget, det er det ingen tvil om. Og så er det at både idrettsorganisasjonene og offentlige myndigheter må ha kunnskap om hvordan man gjør dette. Og så er det det med kvalitetskrav til institusjonene, sånn at det ikke blir et tomt skall med fine ord, men at det blir reelle tilpasninger. Summa summarum, vi er opptatt av helheten. 24 timers utøver, der det inneholder også utdanning eller annen karriere. Så har vi en liten karriere, Ole Brom, som er berømt for å si ja takk. De fleste sier, tror han har sagt ja takk begge deler, men han sier bare ja takk. Her er det alle deler det dreier seg om, og så er det da denne periodiseringsmuligheten, og så er det det å ha noen å snakke med om dette for utøverne. Og det er det dere skal jobbe med i dag. Dette er viktig for norsk toppidrett. Lykke til med konferansen.